Sorry for at jeg har mas på deg, altså. Det tar på å være forelsket. Eller... Forelsket? Hvem har sagt at jeg er forelsket? Altså, jeg tror det må være en slags misforståelse, men... Du er veldig forelsket i Tine. Altså, eller det er jo ingen misforståelse, men et problem. Siden jeg også er veldig forelsket i... Tine. Ikke sant? Stort problem.